Hjertelig velkommen til Forskning i fokus. Jeg her i dag på Iland for å møte en pioner innen norsk forskning. Denne mannen har nemlig startet en helt ny gren innen statsvitenskap. Hei sånn. Ja, hei. Hyggelig. Bare kom inn, du. Kan du fortelle oss litt om hva du forsker på? Jeg har bestemt meg for å fokusere på den aller største endringen i norsk politikk det siste året. At Lars Sponheim har forsvunnet helt ifra mediebildet. Forskning i fokus skal følge denne spennende forskeren gjennom en uke. Du kan sove her. For å se hva han finner i statsvitenskapens nyeste gren, Sponheim-forskning. Innfallsvinkelen min er å foreta en semiotisk undersøkelse av sementeringen i Sponheims didaktiske lingvistikk. Ærlig? Brukte du akkurat 4 fremmedord i en setning? Ja. Akademisk high five! Hør på denne uttalelsen fra Venstre. Vi vil gi mer behandling i folks nærmiljø og økt verdighet for den enkelte. Og ja, snork! Og politikk uten bombastiske utsagn og personangrep er ikke nyheter! Lars, hva skal vi gjøre uten deg? Norsk politikk har ikke vært det samme siden du får. Det har vært dritkjedelig. There is no Sponheim! I dag har Erling låst seg inn på rommet. Han nekter å komme ut. Erling! Det virker som det er en svart dag for Sponheim-forskningen. Hei, på tide du stod opp din slappfisk. Vi har forskning å gjøre. Du har knust plomma. Du virket ikke så motivert i går, Erling. Hva er det som skjedde? Nei, altså jeg ender så at dersom man skal forstå Sponheim, så må man være som Sponheim. Du kan ikke, altså du vet ingenting om å ha skyr hvis du ikke drikker melk. Et fellesskap i sentrum med verdier og visjoner, og bondekommunister som sløser millioner. God morgen, snuppa. Hei, Erling. Nei, dette ble kjedelig, ja. Nå har stå i stallen av Idris. Nei, Nei, men du. Med djura dine i fjøsen så hadde jeg aldri bekymret meg for melkeproduksjonen. Denne nye vinklingen var virkelig en genial idé. Sponheim-forskning er kanskje et lite felt foreløpig, men hvem har sagt at man trenger mange folk for å utrette store ting? Ikke Sponheim i hvert fall. Kom inn her og oppfører deg på denne måten! Nei, det gidder jeg ikke! Det var ikke meg gidder! Hva handlet dette om, Erling? Nei, altså, Vigdis har bare misforstått et par ting. Hun har ikke helt forstått at jeg er rett enda. Åh! Hvor skal du ha, kjæring? Kjøkkenet er ikke den veien. Har du vært sånn, sånn går det med horelogikk noen ganger. Det blir feil av og til. Ja, sjef. Hvordan går det på gården? Erling. Jeg må snakke med deg. Hva ville instituttlederen? Han syntes jeg hadde oppført meg feil, og at jeg burde unnskylde meg til Vigdis. Så jeg slutta. Slutta du? Og at hvor Lars du? Erling? Nei, jeg ville bare ha litt medieoppmerksomhet. Fikk ikke sove. Du bare kan komme hit litt, så filmer meg til jeg sovner. Gir han nummeret mitt. Bare 12 sekunder. Erling? Hva skjer? Bare kom. Sponheim, du har gitt meg så mye. Du er Norges kjedeligste parti. Litt artig i 10 år. Men nå er det på tide å gi slipp på deg. Det ble dessverre litt for mye i lengden. Farvel. Blir dette slutten på Sponheim-forskningen? Gjør nok det. Nå der Siv Jensen virker jo ganske interessant.